Velkommen til en live demonstrasjon av direktetekstingsfunksjonen i Teams. Og Spartaco, dette her må du fortelle litt mer om. Ja, her ser vi nå at alt det vi sier, det dukker opp nederst på skjermen. Og dette er tekst som er tilgjengelig nå i dette møtet. Hvis jeg ønsker å ta opp dette her for ettertiden, hva gjør jeg da? Da har du muligheten til å trykke på de tre prikkene her oppe og velge start transkripsjon. Det gjør at det som blir sagt i møtet vil være tilgjengelig i etterkant også. Så nå starter vi da denne motoren. Og vi ser at alt det jeg sier her nå, det dukker opp både i chatten til høyre i utskriften, men også nederst på direktetekstingen. Kan du vise også hvordan du slår av og på direktetekstingen? Da igjen er det de tre prikkene her oppe, og her har vi da slå av direkte teksting og stopp transkripsjon.